Men det går ikke, for det er et fyrsom. Video. Obtain the item. Den skal nå plutselig sette seg på plass nå. Men har du ta så det som er noe sømmen igjen da? Der ble det utgjort det. It is stuck in the house, maybe? Ja, de ser meg nå, sånt da. Åh, nydelig! Er du nøyd nå? Jeg har invite da, det kan jeg gjøre den ned på. Går den igjen da? Å herregud, den er oppi der! Nei. Nei, det er den ikke. Går den igjen? Å ja, det er den, ja. Nei, du skal ikke gå ned i noe. Jo, det gjør det, ja. Ah ja, men det går noe likere inn. Det er en annen ting. Kan bruke jeg? Kan går i? Ja. 9,9.
9,9, det er jo bra det. Trade back storage. I don't know. Because they're ecstatic. They're stupid things. Ah, ja, vi har noen tradebacks nå på stranden bort bare da. Marion opplevde takk på. Ja. Ok, ja, han går til turkrans, ja. Jeg synes det så bra at de lister så galt, ja. Hva som skjer nå, legger jeg så galt, ja. Jeg skal nå være fryktelig shallow egentlig her inne her da. Han jobbet han. Didn't want to be part of this anymore. Jeg skjønner ikke helt hva du skal inn i her, da. Hæ? Ja, jeg skjønner det. Men så kommer det ut igjen. It's stuck.